Da skal vi over på geometriske følger og rekker, og her har jeg skrevet opp en definisjon. I en geometrisk følge eller rekke så er n-te ledd, det er lik det foregående leddet, ganger en konstant k. Så det er altså da en geometrisk følge eller rekke. Så når det var aritmetisk i forrige video så skulle det være pluss en konstant, her er det altså ganger en konstant. Så la oss se på noen eksempler. Vi kan ha for eksempel 2, 4, 8, 16, prikk, prikk, prikk. Det er en geometrisk følge. Så jeg skriver geometrisk. Og k, den er lik 2. Vi kommer alltid til neste ledd bare ved å gange dette leddet med 2. 2 ganger 2 er 4, 4 ganger 2 er 8, 8 ganger 2 er 16. Så vi ganger med 2 for å komme til neste ledd. Så vi setter k lik 2. Så kan vi da prøve på 2, 4, 6, 8. Dette er ikke geometrisk. Og årsaken er at vi kommer fra dette leddet, første leddet, til andre ved å gange med 2. Men hvis vi ganger den med 2, så får vi ikke 6. Så her har vi ikke en geometrisk følge. Så kan vi prøve på 1 pluss en halv pluss en fjerdedel pluss en åttendel pluss prikk, prikk, prikk. Og da ser vi her at vi tar et hvilket som helst ledd og ganger med en halv, så kommer vi til neste leddet. En halv ganger en halv, det blir en fjerdedel. En fjerdedel ganger en halv, det blir en åttendel. Så denne er geometrisk. Og k, den er lik en halv i det tilfellet her. Vi kan ta et siste eksempel. 1 minus 3 pluss 9 minus 27 pluss prikk, prikk, prikk. Og da ser vi at hvis vi tar et ledd og ganger med minus 3, så kommer vi til neste. Minus 3 ganger minus 3 blir pluss 9. 9 ganger minus 3 blir minus 27. Så denne er geometrisk, og k er lik minus 3. Så vi setter geometrisk. Og k, den er lik minus 3 i det tilfellet her. Så det er da litt grann om hva en geometrisk følgelig rekke er, og vi har tatt noen eksempler på det. Og så skal vi da utlede en formel for n-te ledd i en slik geometrisk rekke eller følge. Og da skriver jeg opp at a1, den er lik a1. Det er første leddet. A2, den er lik foregående ledd A1 ganger en konstant K. A3 er lik foregående ledd ganger K. Men hvis jeg tar dette leddet A2 her og ganger med K, så får jeg A1K i andre. Og A4, det blir da foregående ledd, nemlig dette, ganger med k. Og ganger vi dette med k, så får jeg a1k i tredje. Sånn. Og a5, da ser vi at vi får dette leddet, ganger med k, og da får jeg a1k i fjerde. Men da skjønner vi hva vi gjør for noe, når vi skal ha ledd nummer n. Da skal vi rett og slett bare skrive opp A1 ganger, og så ser vi av den rekka her. Vi skal gange med K opphøyd i 1 lavere enn den subindeksen som står her. Altså 1 lavere enn N, det blir K opphøyd i N minus 1. Og dette er da formelen for det n-te leddet
i en geometrisk følge eller rekke. Så jeg har skrevet da at det er n-te ledd i en geometrisk følge eller rekke. Så her har vi utledet en slik formel. Og vi kan jo da se på et eksempel. Vi kan for eksempel ta den rekka her sånn. At vi har, ja, kan 1 pluss en halv pluss en fjerdedel pluss en åttendel pluss, og da ser vi at, ja, la oss si at vi nå skal finne ledd nummer 12. At det er liksom vår oppgave nå. Så vi har gitt en rekke her, og den er geometrisk med k lik en halv. Så skal vi finne ledd nummer 12. Og da setter vi opp formelen da, at an er lik a1 ganger k opphøyd i 1 minus 1. Bare skriver opp inn den, og da blir a12 lik a1 ganger k opphøyd i 12 minus 1, det blir jo 11. Ja, jeg kan skrive videre sånn. Og A1, den var lik 1. Det var første ledd i den rekka. Så ganger vi da med K, og K var lik en halv. Opphøyd i 12 minus 1, det blir 11. Så vi får rett og slett 1 dele på 2 opphøyd i 11. Og ja. Det er like 1 dele på, jeg tror 2 i 10 er 1024, så det blir vel 2048 det der da. Ja, en 2048 del, og hvis vi vil, så kan vi ta en tilnærmingsverdi på den. Og da har jeg fått det her. 1 dele på 2048 er 4,88 ganger 10 minus fjerde. Så det er da formel for n-te ledd i en sånn geometrisk rekke. Så gjør vi akkurat som vi hadde dette med aritmetiske følger og rekker. Først så fant vi en formel for det n-te leddet, og så fant vi summen av det n første ledd, og det skal vi gjøre nå også. Summen av det n første ledd. Det er liksom det vi skal jobbe med nå. Det er litt mer styr, det er ikke vanskelig, men det er litt mer arbeid. Og da skriver vi opp at summen av de n første leddene, det er lik. Og så får vi da a1 ganger k. Det var, nei, første leddet, det var jo bare a1. Og det andre leddet, det var a1k. Og så får jeg a1k i annen pluss a1k i tredje pluss a1k opphøyd i n minus 2. Og det siste leddet er a1k opphøyd i n minus 1. Fordi det, hvis det er n ledd, så vil det n-te være a1k opphøyd i n minus 1. Og det er det jeg har skrevet opp der. Og det foregående leddet, det blir da en lavere, en k mindre. Og her øker vi med k hele tiden, så det skulle være da summen av de n første leddene. Og så tar jeg nå k ganger sn her. Jeg tar rett og slett alle leddene, og så ganger med k. Så da tar jeg den og ganger med k, da får jeg a1 ganger k. Så tar jeg den og ganger med k, da får jeg a1k i annen. Så tar jeg denne, da får jeg a1k i tredje. a1k i fjerde. Pluss, prikk, prikk, prikk. Og da får jeg a1k opphøyd i, hvis jeg ganger den med k, så får jeg k opphøyd i n minus 1. Det blir det samme som den n minus 1. Og så til slutt,
A1 K opphøyd i, hvis jeg ganger denne med K, så får jeg K opphøyd i N. Sånn. Så skal jeg nå ta den øverste minus den her, altså SN minus K ganger SN. Den øverste minus den nederste her. Og da skal vi se noe rart nå. Nå skal vi altså ta øverste minus nederste. Og så ser vi det her. ANK, der, det finner jeg inn her. Så hvis vi tar pluss på alle de og minus på alle de, så ser vi at ANK minus ANK går mot hverandre. ANK i annen går mot denne. Minus ANK i annen blir den. ANK i tredje minus ANK i tredje. Og så får vi da, ja, ANK opphøyd i N minus 2, da blir det den minus den som liksom står foran der. Og så får jeg da den minus den. De to er like. Den minus den. Så når vi tar øverste rekka minus den nederste rekka, altså SN minus K ganger SN, da blir vi stående tilbake igjen, bare med det leddet der, og så blir det minus da det leddet der, for det var øverste rekka minus nederste rekka. Så her får vi faktisk bare A1, det var øverste, og så ellers har alle blitt borte, og så har vi da minus det eneste leddet som blir igjen i den nederste rekka her, minus A1K opphøyd i N. Og da ser vi at her kan vi sette SN utenfor en parentes. Da får jeg 1 minus K. Og her setter jeg A1 utenfor en parentes. Da får jeg 1 minus K i nte. Sånn. Og det jeg er interessert i, det er å finne summen av de N første leddene. Og det blir jo da dette. Og så deler jeg på den parentesen her. Så da skriver vi det sånn. 1 minus k i nte deler på 1 minus k, og så ganger a1. Sånn. Og dette er da summen av de n første leddene i en geometrisk rekke. Summen av de n første leddene i en geometrisk rekke. Ja, jeg har skrevet opp at det er summen av det n første ledd, og det er underforstått at det er en geometrisk rekke vi snakker om her sånn. Denne utledningen her, den bør vi rett og slett kunne, og vi må selvfølgelig huske den formelen som vi har her sånn. Og vi tar da et eksempel på bruk av disse formlene for geometriske rekker og følger. Og da har jeg gitt en følge her bortover. Vi starter med 2, pluss 1, pluss en halv, og så videre. Og vi ser at dette er en rekke hvor vi har k lik en halv. Vi kommer til neste ledd i rekka hele veien ved å gange med en halv. Gange foregående ledd med en halv. Så vi observerer for det første at vi har en geometrisk rekke. Og k er lik en halv. Og vår oppgave er da å finne ledd nummer 7 på oppgave A. Så vi skal finne A7. Og den var da lik A1k opphøyd i 7 minus 1. Skal vi bare få med oss den? Vi har den der. An er lik A1 ganger k opphøyd i 1 mindre. Så når vi har A7, så får vi da første leddet ganger K opphøyd i 7 minus 1. Og første leddet her, det er 2. Og så får vi da en halv, jeg setter parentes sånn, opphøyd i 6. Så da får jeg 2 ganger, og så får jeg 1 opphøyd i 6, det er samme som 1, og så 2 opphøyd i 6. Og det her er det forkorter vi. Så 2 blir gå mot en av disse her, så vi får 1 over 2 i femte. Og 2 i femte er vel 32, hvis jeg husker riktig. Sånn, 1 32-del.
Så det var oppgave A. Og så har vi oppgave B. Og det vi da skulle finne, det var summen av de 7 første leddene. Og da skulle vi ta S7 er lik, og så var det 1 minus K opphøyd i 7 deler på 1 minus K. Og K var lik en halv, så vi får 1 minus en halv opphøyd i 7 deler på 1 minus en halv. Og så skulle vi da, ja, jeg glemte å si gange med A1, så vi må si ganger 2 her. Så vi må ha med ganger 2 her. Det var ganger A1, og ledd nummer 1 var lik 2. Så her får vi da 1 minus, og så 1 i 7, det er bare 1, så vi får 1 dele på 2 i 7. Så deler vi på 1 minus en halv, det blir faktisk en halv det. Og så ganger vi med 2. Så vi ser om vi kan forenkle det her. Det står ikke 27 her, det står 2 opphøyd i 7. Så da har vi... Jeg har ikke lyst til å regne ut dette direkte på kalkulatoren nå enda riktig. Jeg bare observerer at hvis vi ganger over og under med 2, da, så kommer den 2'en opp, så vi får 4. Så det blir 4 ganger 1 minus 1 deler på 2 opphøyd i 7. Sånn. Da har jeg ganget med 2 opp og ned, ja. Og det blir 4 ganger 1 minus 1 deler på. Og 2 i 7. Ja, 2 i 7, det var 128. Slik at hvis vi setter på felles brøkstrek, så får vi 128 minus 1 er 127, 128 deler. Og så kan vi da forkorte med... 4. Ja, så jeg får 127,32 deler. Det er det peneste eksakte tallet, og så får vi da en tilnærmingsverdi 3,97. Og sånt. Så det var oppgave B. Vi fant summen av de 7 første leddene, og det ble 3,97. Og så hadde vi da oppgave C, og der skulle vi finne, ja, går det an å legge sammen uendelig mange tall utover? Ja, vi har jo at, da kan vi regne ut SN først kanskje. SN, det er lik da 1 minus, nå ser jeg på den formelen her, K var lik en halv, opphøyd i N, deler på 1 minus en halv, fordi K var lik en halv. Og så skulle vi ha A1. Og A1, den var lik 2. Så vi får noe sånt. Og da har vi altså 1 minus 1 deler på 2 i n-te. Deler på, og 1 minus en halv, det er en halv. Og så skal vi gange med 2. Og da får vi her 4, og så får vi 1 minus 1 delt på 2 i n-te. Så det er svaret for SN. Og hva er det som skjer nå hvis vi tar og lar n gå mot uendelig? Det er det vi kaller summen til rekka. Og da får vi at S-en er lik 4 ganger 1 minus 2 opphøyd i et uendelig stort tall, det er uendelig. Så da får vi 1 dele på uendelig, og det blir 0. Så svaret blir rett og slett 4 det. Så hvis vi holder på her, og legger sammen og legger sammen og legger sammen lenger og lenger utover, så blir de tallene vi får utover her så små, at det vi nærmer oss, vi kommer til å nærme oss et bestemt tall, og det tallet er 4. Og da sier vi at summen av den rekka her, den uendelig lange rekka, summen er lik 4, er det vi sier. Og allerede etter 7 ledd, så fikk vi jo 3,97. Så allerede da var vi veldig nær tallet 4. Ok, da har vi sett litt grann på summen av de n første leddene i en geometrisk rekke.
Vi har utledet og jobbet litt med formelen for n-te ledd i en geometrisk rekke, og vi har tatt definisjonen for en sånn geometrisk rekke. Og disse utledningene og de tre formlene må dere huske. Det må huskes veldig godt, rett og slett. Så det er da det viktigste om geometriske følger og rekker.